når en går brygge langs her nede, ved Bryggetorvet, rett ved Svelgstrømmen. Her tøffer en svære og fine båtene forbi. Og jeg elsker jo dem, men jeg er jo også glad i musikk. Og her hører jeg musikk innvandret fra han TV Olsen, han TV Runar. De fleste kjenner jo han som, han la jo kabel-TV over hele Svelvik. Nå er han pensjonist, men han har jo musikken, og han har med seg noen venner. Hører denne musikken som kommer innvandret fra. Vi går inn, og så hører vi hva de driver med. Dette her synes jeg er veldig bra. Runar og jeg, ja. Vi har vært på fabrikkjordet de siste 10-12 årene, kanskje. Ja. Og sammen med Dordi kom ja. Til Runar. Ja. Så det startet med at Dordi og jeg smurte smørbrød og ordnet med mat. Ja. Og så hadde vi kafé etterpå. Så kom jeg. Da kom du. Og så hadde vi allsang og enesang og trekspill og sånn. Quiz-spørsmål. Og quiz, ikke minst. Det men, vi med. Og du spiller trekspill? Jeg gjør det. Ja, dragspill. Dragspill, ja. Ja, og, lenge. Ja, og det har du gjort i mange år? Helt siden jeg var 11-12 år. Ja, ja. Og jeg var loven og god når jeg var 13, men så ble det motorsykkel og jenter. Så var du bare god resten? Ja. Ja, ja. Men de fleste kjenner jo deg som kabel-TV-Runar. Ja, TV-Runar. TV-Runar, ja, her i Svelvik. Ja. Det er ikke et hus du ikke har vært borte i her? Nei, jeg har vært inne i alle hus. Ja, det skjønner jeg. Og du spiller også trekspill? Ja, da jeg pusler litt med det. Har du holdt på med det lenge, eller? Ja, vi har vel det. Vi har drivet med dans og musikk i nesten 40 år. Du, Øyvind da? Øyvind har vært med en del. Ja, ja. Ikke helt fra begynnelsen da, men etter hvert. Ja. Jeg debuterte på Tabor når jeg var 4 år. På verket? Ja. Det så lade meg opp på prekestolen. Ja, ja, akkurat. Og så gjorde jeg sånn, helt alle var stille, og så sang jeg Lyksali, Lyksali. Ja vel. Ja. Hva slags sanger driver dere med her nå da? Ja, hva slags sanger? Det ja. Er gamle evergreens. Vi har akkurat sittet og øvd på White Cliffs of Dover, for eksempel. Det er sanger som egner seg til allsang, for det er det vi gjør på ja. Fabrikkjordet. Ja. Vi både har allsang, og vi har, for, altså, vi kaller oss bare for bandene. Ja. Vi synes det er litt stas at vi er litt opp i året og har et band. Og så at jeg da får lov å være med gutta. Ja. Og det trenger de. Ja. De trenger noen til å holde dette her. Må krydre det litt grann, vel? Litt grann. Så vi har det kjempegøy. Og prøver å få til noe som det er verdt å høre på. Ja, veldig bra. Veldig bra. Så kunne glede andre. Ja, som vi kan glede andre med. Ja. Og det er jo det som er hele vitsen. Både å få med andre enn oss, til å synge og bruke stemmen sin, ja. Og kjenne at de faktisk har alle har en sangstemme. Ja. Og veldig viktig at de får lov å bruke den, mm. og glemme seg selv en par timer hver onsdag. Ja, ikke sant. There'll be bluebirds over with the little nut. The white eclipse, oh, don't.
I never forget the people I met, braving those angry skies. I remember well as the shadows fell, the light of hope in their eyes. And though I'm far away, I still can hear them say, Tamsan. But when the dawn comes on, they'll be Vi prøver på. Vi skal gå ned til den små.